Hei, jeg kom fra Kirkens Nødhjelp. Jeg lurte på om du hadde lyst til å støtte aksjonen vår. Sorry, men jeg har ikke noe cash, altså. Ok, hva skal jeg si da, liksom, til lille Buterus? Du får ikke spise i dag, fordi han hadde ikke cash. Hei, jeg kom fra Kirkens Nødhjelp. Har du penger? Hei, du, jeg har ikke noen kontanter, jeg. Helt greit. Ha det, snakkes. Er det datteren din sitt rom? Det står en sparegris der. Den kan du ta og knerte. Men du har noe vi kan selge, kanskje? De skoene, for eksempel. Er det noe du bruker, eller? Nei, jeg kom fra Kirkens... Snakkes. Du tenker 2 genser, du er inne, du har tak over hodet. Få de skoene dine, de selger jeg. Du kan ta en bøssa, så kan du gå rundt og se hvor lett det er da, for meg. Hvis folk ikke har kontanter, så kan du gi dem en sånn lapp som dette her. Der står det nummeret til en givertelefon. Eller så kan de velge å gi mer enn 100 kroner. Da bruker de kontonummeret som står på lappen.